For et år siden ble det vedtatt at det nye sykehuset i Innlandet skulle plasseres ved Mjøsbrua. Diskusjonen har nå åpnet seg på ny, og Elverum står i fare for å miste store deler av sitt sykehustilbud. Elverum sykehus står i fare for å legges ned hvis det planlagte storsykehuset i Innlandet plasseres på Hamar. En som har hatt god nytte av fødetilbudet er Siri fra Elverum, som fødte prematurt for 6 uker siden. For vi har et prematurt barn som er 6 uker nå, men skulle gjerne ha vært i magen fram til mars. Han har umodne lunger, og det er utfordringer med det, men heldigvis så har vi Elverum sykehus her, sånn at vi får den hjelpen vi trenger, samtidig som vi kan være en familie, selv om vi er i en sånn situasjon som vi er. Ordfører i Elverum, Lilian Kjærvik, jobber for at sykehuset skal bestå, og er spesielt opptatt av fødetilbudet. Det er faktisk mange som synes det er betryggende med det fødetilbudet her, og den mor-barn-avdelingen vi har, det er særlig prematurbarn. Og det apparatet vi har rundt det. Etter at de klarte å stoppe fødselen i Elverum, ble hun sendt i ambulanse til Lillehammer sykehus for keisersnitt. Men hadde ikke vært for Elverum sykehus der og da, så kunne det fortsette at jeg er født på turen dit. Nærheten er et av de viktigste argumentene for å la Elverum sykehus bestå. Og når vi også har sykehus her, så får vi lov til å være hjem på natta, når vi har et barn til hjem. Det ligger mange gode tjenester her altså, som står i fare for å miste hvis sykehuset blir lagt ned.